vi valgte å kjøpe båten gjennom Heitmann fordi vi var så uerfarne og hadde bare kastet oss ut I det her med å ville skaffe oss en seilbåt. Antagelig så kjøper jeg vel en. Vi har en seilbåt litt på gang, Peter og jeg, og så etter det så blir det vel en motorbåt kanskje igjen. Det jo ikke bare å handle båt, det jo liksom... De så flinke på dette med mennesker. De så flinke å huske igjen, de så flinke å imøtekomme dem. Og så de veldig flinke på en ting, det det at når du søker hjelp, og det gjør man jo av og til, så vet man at de der, og at de gir deg den hjelp de kan yte, rett og slett. Det at du går an å ringe ditt, og så får du hjelp, det det som hele plusset. Hele pluss I boka for at den tar telefonen når jeg ringer. Hallo? Hei. Hei, jeg heter Christian Mowinckel og seiler for tiden min Sun Odyssey 509. Akkurat nå ligger jeg på anker rett utenfor Actio Marina ved de joniske øya vest I Hellas. Jeg har fått et akutt problem. Det første jeg tenkte på var å ringe til Oda og be om hjelp. Hun og Anders satte I gang og bestilte nødvendige deler fra Janot. Fint å vite at service og oppfølging fra Heitmann Marin fungerer like godt også når vi I utlandet.